regjeringsmøte. I perioden fra 2001-2013 så jobbet jeg som reisearbeider. Jeg reiset på mange forskjellige plasser, byggeplasser, verftsindustri og landanlegg i hele Norge, som en stolt stillasbygger. Modellen jeg reiset med var at vi hadde et arbeidslag på en hjelpearbeider, en lærling, en fagarbeider. Her var modellen jeg var vant med, og min klubb var vant med. Etter hvert så la vi merke til at det ble en markant økning av arbeidskraft fra Østeuropa. Bedriften og vi som tillitsvalgte klubben begynte å holde infomøter med medlemmene og beskjed om at det var vanskelig å konkurrere med våre teamrater. Lokale forhandlinger ble historie. For spesialarbeideren og lærlingen ble det tøffere å få innpass i det nye arbeidslivet. Nesten umulig. Til slutt ble de uønska. Eneste arbeiderne som var ønska var vi med fagbrev. Den nye modellen som oppstod gjorde at vi med fagbrev ble veldig ettertraktet. Vi ble sendt ut på prosjekt etter prosjekt og sett i arbeidslag opp til 15 og 20 ufaglærte polske arbeidere. Norsk språk på arbeidsplassen ble unntaket og er unntaket nå. Hvorfor vi med fagbrev ønsket finnes en enkel forklaring på. Det var bare for å tilfredsstille prosjektene grunnet krav til standard og regler. Resultatet av den nye modellen var at da min daværende klubb ble redusert fra 240 til 40 mann. Utkonkurrert av polsk arbeidskraft. Her er det verste erfaringen jeg har i arbeidslivet mitt så langt. Så Jørn, du provoserer meg noe jævlig når du sier at EØS-avtalen skaper arbeidsplasser. Vi snakker mye om den norske arbeidslivsmodellen. Kunnskap, holdninger, produktivitet og erfaring som vi lærer bort til lærlingen, det er den norske arbeidslivsmodellen for meg. Det handler om å gi arven videre for å klare å løse problemet selv om å ha så kort mulig vei mellom arbeider og leder, for å ha en høy produktivitet som lærer god kvalitet. EUs arbeidsmodell har jeg ikke noe problem å snakke om. Jeg har fått ufrivillig god kunnskap om den. Den består av lav kompetanse, lav produktivitet, lav lønn, og med en type ledelse som har stor avstand til gulvet. Det er ingen hemmelighet at jeg er EU- og EØS-motstander. EUs arbeidsmodell er en katastrofe for Norges nåværende og fremtidige arbeidsplasser. På landsmøtet i 2015 satt jeg på klubbkontoret på Verdalen og følte med debatten og til min store fortvilelse verdet av landsmøtet og forsvar Norges tilknytning til EØS. Det er for tross for alle fakta som lå på bordet da. Hvordan ble det bedre siden sist landsmøte? EU med sin blå politikk og direktiver som er laget for det europeiske arbeidslivet kommer fortsatt med flodbølger over oss gjennom EØS-avtalen. Nå står jeg med mye erfaring, erfaringer til min tidligere raserte klubb, erfaringer med klubben av Hinduversklubben Kverneverdalen, og erfaringer og holdninger til Fallesbundet og avdelingen Rått. Jeg er ikke i tvil om mitt standpunkt. Det er ett alternativ. Det er nei til US. Takk for talen. Neste taler er delegat 385, Atle Vedå fra avdeling 747. Og vi ber delegat 172, Elin Bågårud, gjør seg klar. Vær så god.